Okay, so I'm back at the mountain. Yesterday was fun. Didn't land a single trick though. Hopefully I will land today. Also the big rail, the pipe from 400 kilos, the one we struggled like crazy. It's air now. They took it out. So much work for so little. Setup is now right here. So just gonna go up to the boys, see what's popping, and yeah, ski. Det ser ut som, du vet, i kjærlighetsjokoladefabrikken. Ja, det noe sånt. Det det. Men det også fruktlig. Fuck a verse, fuck a hook, I use the whole instrumental just to reiterate the commitment. Så tar vi en liten pause. Litt grillpause. Mats Bjørndal barbecue. Det pølsetid? I think we just had like an hour of shredding. Now we're gonna barbecue. Hungry. Jeg har som en solkrempe her, det klarer ikke å få light her en gang. Jeg har ikke sjans, liksom. Det går jo ikke dette her. Du har faen meg fucket opp alt, Mats. Ja, wow. Det var en oppgave, det var å tenne grillen. Og det klarte du faen meg ikke. Alternativ engangsgrill. Det røyker jo det, da. Ja, det den koppen. Ja, tenn på den her driten nå, da. Ja, jeg tror det. Leite etter ting i bosset og tenne på. Nå er det faktisk det. Så steker jeg pelsene på de etterpå. Jeg er professional dumpster diver, så det går fint. Shout out til unge Pablo for lighter. Men lighteren var drit. Kanskje Mats, du hadde én oppgave. Jeg synes det. Det er sykt. Og med de briller, du skulle ikke sett at du har tenkt på greier. Du bare sotte den her og bare gått. Jo, det her brenner du så bare faen. La oss se på det her. Ja, så nå er vi på en ting. Hold den litt sånn. Nei, andre vei. Sånn ned, ja. Jeg tror det var veldig hårdt i etter den her samtidig. Au, den var varm. Ja, men nå er den jo... Er det flamma nå? Jo, det er... Ja, det er flamma. Levende lys! Det er levende lys på grill, unge Pablo! På nesten... Åh, jeg ser det! Oi! Det! Få vekk den risten. Fire! We have made fire! Me! Fire! Har dere ikke sett det? Nei. Jo, selvfølgelig. Og hovedskuespiller Tom Hanks. Han har 100 Oscar, 17 Grammys. Nei, det er ikke det. Men han har koronavirus. Ja, det har han. Åh, fy faen, se på det her! Se på det her! Hvis jeg kjenner med pilsen nå. Sånn som skjer når du ber meg lage grill. Toxic sausages. Jeg anmelder Kiwi hvis ikke dette fungerer. Helt ærlig, det går vel å klage. Kim eller Kiwi? Kiwi. Det kan han bare se om. Det var veldig Mats, så vi ikke klarer å tenne den i engelsk. Jeg tenkte jo på det da, men nå er det varmt! Ja, nå er det helt sånn tannsoppe der, hvis ikke det blir... Ja, men det er kull der. Det er ikke noen jula kull der. Nei, det er ikke...
bruke denne til å ta vekk all drit. Yeah. Oh, kul bak, Jonas. Vi har nå kommet. Faen, så dårlig. Men du, det må jo komme. Det var mer fint. Sånn her. Ja. Er du fornøyd? Faen, så fornøyd. Jævla gøy hvis vi får korona nå, for noen som har korona og spist deg. Helt sikkert. Spist deg inn korona, vet du. Jeg skulle ønske Mats kunne lage mat, men jeg har bodd med han i et år nå, og det viser seg at det eneste han kan lage er det pasta bolognese. Og det er jeg god for. Hi, jeg er jo carbonara. Også taco-kjøttdeig. Ganske god på kyllingfilet. Enda bedre på pannekaker. Kronen er rettet, Mats. Det er grandestypende. Nei! Det er for vanskelig, eller? Jeg lagde Big One i går. Hva er det, de? Meatlover. Nå ser de mot. Den gris du så skjev! Det er fagbrevet pølsemaking. Den er svær. Tett! Men er den steinen litt for stor? Kul skal med stein. Vi må legge den på hjørnet. Ja, jeg ser rett! Nå kommer vi oss en plass til. Nei, nei, hva faen? Hva er det dummeste? Jeg må ikke vise deg, jeg får se hvordan det ser ut da. Hvordan ligger det? Nei, faen! Du ligger der litt på riktig, altså. Jeg tror kanskje vi skal ta av den sangen der. You look pretty too. Oh my gosh, opera glasses. So cute. You look really pretty. Det her er deg, Mats. Mats, det her er deg. Therefore I have value. No, that's not what I meant at all. I was just... I'm messing with you. Lena... Fiskejuice. Jeg tror det var det ekleste, altså. Det pølser da. Det gris. Nei, det var ikke sånn. Du sa fiskejuice. Jeg mente pølsejuice.